Ja, nåde og fred i Jesu navn. Jeg vil også takke for sangen. Sanger med Jesus i sentrum, og sanger som har et levende vitnesbyrd, og sanger som bringer skriftens ord og budskap til oss. Så det var godt og oppbyggelig å høre. Takk skal du ha. Jeg skal i disse samværende forsøke å tale ut fra Zakarias bok. I Bibelen så finnes det ikke mindre enn 29 menn som alle het Zakarias. Men en av dem er den Zakarias som har sitt navn knyttet til denne store og mektige profetiske bok i Det gamle testamentet. Og på flere steder i denne boken så blir det nærmere skildret hvem han er. Zakarias, Berekias sønn, Iddos sønn. Tre navn. Sønn, far og farfar. Og disse navnene, de har sin spesielle betydning. Zakarias betyr Herren husker, eller Herren kommer i hu. Berekias betyr Herren velsigner, og Iddo betyr den rette tid. Og det er på en måte forunderlig hvordan denne presentasjonen av profeten Zakarias rommer i seg hele bokens budskap, nemlig at Gud husker, han glemmer ikke, å velsigne sitt folk til rett tid. Det er det boken handler om. Denne boken rommer store messiasprofetier. Og her står også svært mye om Jerusalem. Det finnes flere sitater fra Zakarias bok i Det nye testamentet. Zakarias bok er den nest mest siterte bok fra Det gamle testamentet i Det nye testamentet. Og det er i denne boken som vi leser om Jesu inntog i Jerusalem. Her blir det profetisk fortalt om det forræderiet som skulle finne sted. Og du finner endog at Messias skal bli forrådt for 30 sølvpenger. Den summen er omtalt allerede i Zakarias bok, 500 år cirka før Jesus i det hele tatt kom til denne verden. I denne boken så kan du også lese om hvordan disiplene flyktet i skrekk og angst fra Getsemane havet. Her står fortalt hvordan Messias skulle bli gjennomstunget. Og Zakarias får ved Guds nåde og åndens åpenbaring se Guds frelseshistorie enda videre. Det finnes et forunderlig avsnitt om den kommende antikrist, framstilt som den falske hyrde. Messias er den sanne hyrde. Men antikrist vil bli Israels falske hyrde. Og ikke minst så antydes det i Zakarias bok at i de siste dager så vil Jerusalem bli en tumleskål for verdens folk og nasjoner. Og det er Zakarias som forteller konkret og detaljert om hvordan Messias, Jesus, til slutt vil sette sine føtter på Oljeberget, og Israel
som folk og nasjon skal få oppleve Guds frelse. Alt dette er profetiske perspektiver som er nedfelt i denne innholdsrike boken. I de seks første kapitlene så står det fortalt om åtte syner som Zakarias mottok. Vi kan ikke si det helt bestemt, men det er mye som peker i den retning at alle disse åtte synene fikk Zakarias i løpet av en natt. Og det må jo i så fall ha vært en forunderlig, rik, profetisk natt. Her i kveld så vil jeg nå lese det som er omtalt i det første synet, og så forsøke å knytte noen tanker til det, både evangeliske og profetiske. Og jeg leser i Jesu navn fra profeten Zakarias bok, kapittel 1, fra vers 7 og følgende. Det betyr ut kapitlet. På den 24. dag i den 11. måned, det er måneden Sebat i Darius annet år, kom Herrens ord til profeten Zakarias, sønn av Berekias, sønn av Iddo, og det lød så: Jeg hadde et syn om natten. Jeg så en mann som red på en rød hest, og han holdt stille blant myrtetrærne i dalbunnen, og bak ham var det røde, blakke og hvite hester. Da sa jeg: Hva er dette, Herre? Og engelen som talte med meg sa til meg: Jeg vil la deg se hva dette er. Da tok mannen som holdt stille blant myrtetrærne til orde og sa: Dette er de som Herren har sendt ut for å fare omkring på jorden. Og de svarte Herrens engel, som holdt stille blant myrtetrærne, og sa: Vi har faret omkring på jorden og sett at hele jorden er rolig og stille. Da tok Herrens engel til orde og sa: Herre, herskarenes Gud, hvor lenge skal det vare før du forbarmer deg over Jerusalem og Judas byer som du har vært vred på nå i 70 år? Og Herren svarte engelen som talte med meg gode og trøstefulle ord. Og engelen som talte med meg sa til meg: Rop ut disse ord. Så sier Herren, herskarenes Gud: Jeg er såre nidkjær for Jerusalem og Sion, og såre vred er jeg på de trygge hedningefolk, for jeg var bare litt vred, men de hjalp med til ulykken. Derfor sier Herren så: Jeg vender meg atter til Jerusalem med miskunnhet. Mitt hus skal bygges der, sier Herren, herskarenes Gud, og målesnoren skal strekkes ut over Jerusalem. Rop atter og si: Så sier Herren, herskarenes Gud, ennå en gang skal mine byer flyte over av det som godt er, og Herren skal ennå en gang trøste Sion og ennå en gang utvelge Jerusalem. Amen. Rent historisk så hadde Israel vært i
fangenskap i Babylon i 70 år. På en merkelig måte ga kong Kyros plutselig jødene tillatelse til å vende tilbake til sitt hjemland. Alle de jøder som var i Babylonia kunne ha brutt opp og begitt seg på vei hjem, men det var bare en liten flokk på ca. 50 000 som benyttet seg av anledningen. De brøt opp fra Babylon og reiste tilbake til Israels land. Da Israel tidligere var blitt forløst fra trelldommen i Egypt, så skjedde jo det på en dramatisk måte. Gud gjorde mektige tegn og under. Slik var det ikke da Israel vendte tilbake fra Babylon. Det gikk veldig stillferdig for seg. De som brøt opp, de kom hjem. Der lå Jerusalem i ruiner. Muren omkring byen fantes ikke lenger. Og tempelet var jo blitt slettet med jorden 70 år tidligere. Zakarias fikk et syn. Plutselig befant han seg i dalbunnen, der myrtetrærne vokser. Både Zakarias selv og Israel, som hadde vendt tilbake fra Babylon, var på en måte i den dypeste dal. Selv om de hadde fått denne tillatelse å vende tilbake, så var de likevel fremdeles i stor nød. Det var nesten så de kunne bli fristet til å spørre: har Gud forlatt oss? Har Herren glemt oss? De hadde forventet å få stå på de store høyder, rikt velsignet av Gud. De møtte motstand, forakt, og kjente det slik at de var i dalen. På en måte har Israel som folk opplevd mange daler gjennom hele sin historie. Men enten Israel har fått være på de høye tinder eller i de dype daler, så har Guds utvelgelse stått ved lag. Gud har aldri trukket tilbake eller annullert sin gåtefulle utvelgelse av dette folket. Israel har mange ganger syndet seg ut av Guds vilje og plan, og de har måttet betale en dyr pris for det. Men Israel har aldri vært i stand til å synde seg ut av utvelgelsens nåde og mysterium. Sine nådegaver og sitt kall angrer Gud ikke på. Både i dalens bunn og på de store høyder har Israel vært elsket og tuktet av Gud. Det finnes dype daler på troens vei. Israel er i enhver sammenheng et demonstrasjonsfolk. Det som Israel har fått oppleve, det hører også kristenlivet til. Og for oss kan det være en kilde til trøst å vite at når vi blir ført
kanske genom den dalen som skriften kallar för Tåredalen. Eller den dalen som skriften kallar för Olyckens dal. Så är Guds kärlighet densamme. Jag är fullt viss på att varken död eller liv, varken änglar eller kräfter, varken det som nu är eller det som kommer skall eller någon makt, varken höjde eller dybde, skall kunna skilja oss från Guds kärlighet i Kristus Jesus, vår Herre. Det syne som Zacharias så, det var klart nog. Han var inte i tvil om att han och Israel var i dalen. Han så myrteträne. Han så mannen på den röda häst. Och han så andra hästar med olika farger. Men vad betydde det? Zacharias hade det privilegium att han kunde spöra en ängel om förklaring. Och du möter i Zacharias bok i förbindelse med disse åtta forskjellige synene stadig en fortolkende ängel. Det är inte något enestående för profeten Zacharias, för Daniel hade tidigare varit i den samma situationen. Daniel fick mäktige syner och uppenbaringar som han själv inte förstod. Men ängeln Gabriel kom till Daniel och gav förtolkningen. Det må ju innebära att änglarna, i alla fall någon av dem, har rik insikt i det profetiska ord. Det är inte en tanke som vi bara kan hämta ut från det gamla testamentet, för detta förhåll möter oss också i det nya testamentet. Slik lyder ju inledningen till Bibelns sista bok, som vi kallar för Johannes uppenbaring. Jesu Kristi uppenbaring, som Gud gav ham för att han skulle visa sina tjänare det som snart skall ske. Och han, Jesus, sände bud med sin ängel och kungjorde det i tegn för Johannes. Vi som Guds barn idag kan inte utan vidare be en ängel om att förklara det vi inte förstår. Änglarna hade tydligvis en uppgave i frälseshistorien i gammeltestamentlig tid som de inte har idag. Änglarna är fremdeles i tjänste hos Gud och de ivaretar många uppgaver. Men det är inte änglarna som nå skall förklara eller förtolka skriften för oss. Det är den helige ånds uppgave. Och det är nog förunderligt när han
som er Bibelens egentlige forfatter, den hellige ånd, kaster lys over det ord som gitt oss fra Gud. Zakarias så flere hester i dalbunnen. Og det var vel på en måte naturlig at spørsmålet meldte seg, hva betyr dette? Og hvis vi nå setter det hele inn i en større sammenheng, så må jeg jo si at Bibelen taler mye om hester i forbindelse med Guds verdensstyre. Det er jo ikke slik at Gud lar verden seile sin egen sjø, og at Gud sitter som en passiv tilskuer i sin himmel og iakttar det som skjer på denne jord. Gud styrer historiens gang på en forunderlig måte. Og det hadde ikke vært noe problem for Gud å gjøre dette alene. Men det behaget Gud å skape englene. Og englene har sine bestemte oppgaver. Er de ikke alle tjenende ånder som sendes ut til tjeneste for deres skyld, som skal arve frelse? Englene har en beskyttende og bevarende tjeneste å ivareta. Så langt jeg kan forstå den hellige skrift, så er alle Guds barn i ulike sammenhenger gjenstand for englevakt. Du har hatt englevakt uten at du selv har vært klar over det. Og jeg har i min enfoldige tro noen ganger tenkt, og dette har jeg også sagt i enkel bibelundervisning, når jeg en gang kommer hjem til himmelen, så har jeg lyst til å spørre Herren, kan jeg ikke få hilse på den engel som bevarte meg i farer mens jeg var på jord? Og jeg tror at det er engler i himmelen som da er rede til å samtale med oss, som kanskje vil minne oss om et eller annet som hendte. Vi så ingen engel. Kanskje tenkte vi ikke engang på en engel. Men Guds tjenende ånder var der. For å tale med skriftens språk. Det er jo alltid vanskelig å bruke det menneskelige språk for å tale om det evige. Profeten Elisa reiste til himmelen med hest og vogn. Og en gang da Israel var i nød, de lå i krig med Syria, og situasjonen var vanskelig, da var profeten Elisa alene på et fjell.
sammen med sin dreng, og plutselig en morgen så denne gutten at fjellet var fylt av en hel hær av væpnede menn fra Syria. De skulle ta gudsmannen Elisa. Og drengen skalv av redsel. Han sa til Elisa, «Å, min herre, hva skal vi gjøre?» Profeten svarte, «Vær ikke redd. De som er med oss er flere enn de som er med dem.» Og Elisa ba og sa, «Herre, opplat hans øyne så han kan se.» Og Herren opplot drengens øyne, og han fikk se at fjellet var fullt av gloende hester og vogner rundt omkring Elisa. Rettskap for Guds styrende hånd. Du møter det samme språk i Johannes åpenbaring. Da Jesus, Messias, til slutt skal komme i makt og herlighet, så kommer han på en hvit hest. Og himlens hærskarer følger med, også de på hvite hester. I andre sammenhenger, i det profetiske ord, tales det om hvordan Gud i de siste dager bruker engler som domsutøvere. I kapittel 6 i Johannes åpenbaring, så kan du lese om den hvite hest, den røde hest, og den røde hest hadde fullmakt til å ta freden fra jorden. Så kom den sorte hest, som blir koblet sammen med dyrtid og hunger, og deretter den gule hesten, som ble fulgt av dødsrike. Skriften gir oss et glimt av Guds hester og gloende vogner, både til trøst og til tukt, til frelse og til dom. Og de hestene som er omtalt i dette første synet som Zakarias mottok, var på en slags rekognoseringstur omkring i verden. Gud ser alt og vet alt. Og likevel skulle disse som var utsendt på hester avlegger rapport. Og de sa til Herrens engel, vi har faret omkring på jorden og sett at hele jorden er rolig og stille. Dette hadde noe å gjøre med den historiske situasjonen der og da. For det babylonske riket ble jo beseiret av det medopersiske riket. Og rikene lå ikke lenger i krig med hverandre. Hedningene hadde makt
over Israels folk, og det var bare denne lille gruppe på 50.000 som hadde vendt tilbake til Israel og til Jerusalem. Det var fred, men den freden skulle ikke vare lenge. Det heter i Predikerens bok, kapittel 3, at alt har sin tid, og en tid er der fastsatt for hvert foretagende. Krig har sin tid, og fred har sin tid, og slik har det vært gjennom hele historien. Men det finnes jo et tidløst perspektiv over profetordet. Og derfor finnes det mange eksempler i skriften på at profetordet har det jeg vil kalle for en gjentagende oppfyllelse. Og oppfyllelsen kan ofte bli sterkere og sterkere etter hvert som vi beveger oss mot det sluttmål for frelseshistorien som Gud har satt. Det er ikke fred og ro i verden i dag. Og det vil heller ikke være fred under den periode som skriften kaller for den store trengsel. Du kan i Johannes åpenbaring lese om den uro som hører endetiden til. Men det skal bli fred. Det skal komme en tid da det er ro over hele verden. Da det ikke lenger er kanoner som tordner. Det faller ingen bomber. Det er ingen mitraljøser som knitrer. Du lytter forgjeves etter geværskudd. Det er fred. Men det vil ikke den krigstrette jord få erfare før Gud griper inn. Før Messias kommer i makt og herlighet og et nytt fredsrike skal bli opprettet. Ikke i himlen, men på denne jord. Da menneskene skal smi sine sverd om til hakker og sine kniver til vingårdsredskaper, og folk skal ikke lenger løfte sverd mot et annet, og de skal ikke lenger lære å føre krig. Jeg har i denne sammenheng behov for å henvise til et ord som står skrevet i profeten Esaias bok. Her er det en skildring av hvordan Antikrist til slutt blir beseiret. Og så står det slik skrevet i det 7. verset. All jorden har nu fått hvile og ro, de bryter ut i jubelrop. Da er Satan bundet og kastet i avgrunnen. Det messianske fredsriket er opprettet, og Jesus står fram som fredsfyrste. Det blir den endelige oppfyllelse
av dette profetord fra Sakarias bok, slik englene rapporterte. Vi har faret omkring på jorden og sett at hele jorden er rolig og stille. Så ble spørsmålet reist: Herre herskarenes Gud, hvor lenge skal det vare før du forbarmer deg over Jerusalem og Judas byer, som du har vært vred på nå i 70 år? Israel som folk har gjennom historien mange ganger følt trang til å reise spørsmålet: hvor lenge? Det er jo som om Gud drøyer. Noen har kanskje følt trang til å tenke: Gud har glemt. Men det er jo selve kjernen i det budskap som er nedfelt i Sakarias bok. Gud husker å velsigne til rett tid. Også for oss som Guds barn i dag er det slik at vi av og til må spørre: hvor lenge? Om du er i anfektelsens mørke, om du er i dyp sorg, om du noen ganger må vandre ensom omkring i fristelsens ørken, om du blir baktalt og misforstått, om du kjenner deg tom og kraftløs, da spør vi: hvor lenge? Dette kommer særdeles klart til uttrykk i den 13. salme. Hvor lenge, Herre, vil du glemme meg evinnelig? Hvor lenge vil du skjule ditt åsyn for meg? Hvor lenge skal jeg huse sorgfulle tanker i min sjel, kommer i mitt hjerte den hele dag? Hvor lenge skal min fiende opphøye seg over meg? Og i en enda større sammenheng blir dette spørsmålet reist i Johannes' åpenbaring. Hvor lenge? I det 6. kapitlet i Johannes' åpenbaring så forteller Johannes at han fikk et glimt inn i himmelen, og han så martyrenes sjeler. De var borte fra denne verden og hjemme hos Gud. Og så langt vi kan forstå, så hadde de enda ikke fått sine oppstandelseslegemer. Men de var likevel i besittelse av en slags lysdrakt. De sov ikke. De befant seg ikke i en ubevisst tilstand. De kunne tenke, reflektere. De kunne tale. De spurte Herren, og Herren svarte, og de hørte. Og disse martyrene hadde et spørsmål som de gjerne ville ha svar på. Herre, hvor lenge? Hvor lenge skal det vare før du holder dom over all ugudelighet og urettferdighet på jord? Og det ble svart at de skulle slå seg til tåls og vente enda en stund inntil martyrenes tall var blitt
fylt. Gud holder styr på statistikken, både når det gjelder den frelste skare og når det gjelder antall martyrer. Men Gud har satt en grense, og den grensen er det ingen som kan overskride. Jerusalem har gjennom hele historien opplevd mange forskjellige angrep. Så langt jeg vet, så er det knapt noen by i hele verden som så mange ganger har vært beleiret, erobret, ødelagt og gjenreist igjen som Jerusalem. Men Jerusalem vil bestå. Det er mange andre store, kjente, berømte byer som i sin tid hadde stor betydning, men som er borte fra den historiske skueplass. Men Jerusalem har vært der gjennom alle århundrer og årtusener. Og det var som Jesus sa, etter sitt inntog i Jerusalem, men før han gikk til Golgata: fra nu av skal dere ikke se meg før dere sier: velsignet være han som kommer i Herrens navn. Jesus skal komme tilbake til Jerusalem. Og når spørsmålet ble reist: hvor lenge skal det vare før du forbarmer deg over Jerusalem? Det er jo profeten Sakarias som beretter for oss hvordan nettopp Jerusalem i endetiden skal bli et uløselig problem for denne verdens ledende politikere og militære ledere. Jerusalem skal ligge nedtrådt av hedninger inntil hedningenes tid er til ende. Men Gud har satt en grense for Jerusalem, for Israel, for verdensfreden, for opprettelsen av det messianske riket. Og det er disse veldige, trøstefulle, rike perspektiver som Sakarias gir oss et glimt av i dette første synet som han hadde. Derfor er disse synene trøstesyn. I synene så finnes det også formaningsord og ord til irettesettelse fra Gud, men grunntonen er trøst, håp, frimodighet for Israels folk, selv om de var og har vært i dalen, men Gud våker over sitt ord og skal fullbyrde det han har lovt. Herre Jesus, vi takker deg for at midt i det profetiske ord, der står du. Du som har nøklene, du som har makten, du som råder over alle ting. Herre, takk for at du holder din hånd over Israel også i disse dager. Du holder din hånd over hovedforsamlingen i FN. Du holder din hånd over alle drøftelser, debatter, avstemninger og det som blir bestemt. Herre, takk for at du har dine tjenere både blant englene og blant dine barn på jord. Gi oss nåde til å kunne lytte til
ditt ord og din ånd i vårt indre. Led våre føtter på dine veier. Og la oss, Jesus, få denne nåde at du står i sentrum, at du er midtpunktet for vår tro, vår indre oppmerksomhet og vår hengivenhet. Gud og Far, sammen med dine barn over hele verden, ber vi om fred for Jerusalem. Vi ber om nåde for Israel. Forbered Israel for deres kommende omvendelse til deg, da du skal bli tatt imot som deres rette Messias. Og vi vil også, gode Gud, minne deg om hele den arabiske verden. Takk for alle muslimer som blir frelst. Takk for alle, Jesus, i den arabiske verden som får oppleve et møte med deg. Vi vil også minne deg om storting og regjering i vårt eget land. De som sitter med den menneskelige makt og myndighet. Takk for at det står i ditt ord at kongens hjerte er som vannbekker i Herrens hånd. Han bøyer det dit han vil. Og vi ber, Gud, i Jesu navn om at manges hjerter og sinn i vårt land i denne tid må bli bøyd for sannheten og lyset i ditt ord. Tal til de tusenvis av bønnebarn som lever i våre byer og bygder. Takk for alle som er gjenstand for forbønn. Og alle de mennesker, Gud, som ikke har noen som ber for seg. Herre, vi vil be i Jesu navn for disse mennesker. Du som har sagt i ditt ord at du vil at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. Fyll de mange bedehus. Fyll kirker, fyll forsamlingslokaler med mennesker som er blitt grepet av en dyp indre hunger etter å høre ditt ord. Takk for at det står i ditt ord, se, jeg sender hunger i landet, sier Herren. Ikke hunger etter brød, og ikke tørst etter vann, men etter å høre Herrens ord. Gud, la en slik hunger komme over vårt land, mens det enda er nådetid. Og oppreis deg vitner som har lys i ditt ord, som har frimodighet ved din nåde og din ånd til ikke å forfalske ditt ord for vinnings skyld, men la ditt ord, Herre, ennå en gang få lyde klart og med overbevisende makt i det norske folk. Takk for at du er undrendes Gud. Velsign alle bedende sjeler. La nåde og kraft fra himmelen senke seg ned over hvert eneste lønnkammer. Herre, bring ved din ånd et hvert stille bønnesukk og alle høye bønnerop til nådens trone, til Faderens hjerte. Takk for de gullskåler som er i himmelen, der de helliges bønner blir samlet. Jesus, tøm disse skålene
utover alle mennesker som det er blitt bedt for. Og la oss som ditt folk i dette land, i Skandinavia, i Europa, få oppleve et siste nådebesøk fra himmelen med mennesker i anger og bot på kne for deg, men også med løftede hoder og hender i takk, lovprisning og tilbedelse. Amen.